Gavup damla, gavup dreymen, gjør bare ham, fotla døy fri heimen. Nukas 2 kommer vi innutja, CO2 her enn som CO2 er med Josh. En som gjør her, at du rinner til Eifin og Jorainheim. Eifin Jorainheim er rett, von mars og meitig, 1-7, 0 CO2. Skal du nå nå krøv, det er krøven nere, at du skal ikke bruke for nekk CO2! Slekk! Er du ikke gjerne at du ikke bruker henne? La bilen stanta! Sykla helt til eller geng! Kommer vi til klare da? Ja!